Altså, jeg synes det er et spesielt syn på arbeidsfolk egentlig på høyresiden, fordi alle er jo enige om at de trenger flere folk på jobb og faste stillinger, og de skal ha masse kompetanse. Men så er vi liksom ikke interessert i hvordan de skal ha lyst til å gjøre det selv. For det er ikke vi politikere som kan bestemme at vi skal ha flere helsefagarbeidere, vi skal ha flere sykepleiere. Og så er det her kvinnedominerte yrker. Vi er vant til at denne jobben her blir gjort gratis av damer i familien før. Og det gjør at de her yrkene, de er lavere betalt enn yrker som menn stort sett jobber. Så for meg så er det viktig om det er 50 000 ekstra til helsefagarbeiderne. For det er det som gjør at de har lyst til å komme til jobben. Og det som er litt fascinerende, er at når jeg står i debatter om politikerlønninger eller lønninger til helseforetakssjefene, da sier bestandig høyresiden at ja, vi må ha høy lønn for å rekruttere de beste folkene. Altså det argumentet skulle jeg likt at de brukte litt oftere om de viktigste folkene. Om helsefagarbeiderne, sykepleierne, jordmødre. Men da får vi høre at da skal helst ha konkurranse på dem, så de kan liksom bli presset ned på pris. Og det synes jeg ikke er en vei å gå.